Hei. Dette er en kort introduksjon til Fischer F2 metalldetektor, som er en av markedets mest populære nybegynnermodeller. Denne metalldetektoren har de funksjonene man trenger for å få en god introduksjon til denne morsomme hobbyen. Fischer F2 metalldetektor består av et 8-toms søkehode, en justerbar stang, slik at detektoren kan tilpasses høye og lave personer. En kontrollboks med et oversiktlig kontrollpanel. Batterikammer og høyttaler samt uttak til hodetelefoner syns ikke her, men det finnes på kontrollboksen. Et neoprengrep som gir fast og tørt håndgrep. Og en albuestøtte for maksimal svingkomfort. Vekten på Fischer F2 er kun 1,2 kilo, som gjør den lett å håndtere og transportere. For å ta kontrollpanelet, så har vi nederst til venstre bryter for å slå detektoren av og på. Øverst til venstre er følsomhetskontrollen med pluss- og minusknapp for å heve eller senke følsomheten. Øverst til høyre har vi diskriminasjonskontrollen med pluss- og minusknapp for å heve eller senke diskriminasjonen. Det vil si hvor kritisk du ønsker at detektoren skal være til jern og søppelmetall. Nederst, merket med pinpoint, har vi knapp for å aktivere finsøking. Denne trykkes når du har fått et godt signal og ønsker å stedsbestemme signalet mest mulig nøyaktig for å minimere gravingen. Til slutt så har vi notch-diskriminasjonsbryteren, som gir mulighet for selektiv diskriminering av høykonduktive søppelobjekter, som da opptrekksringer og skrukorker i aluminium. F2-displayet har flere indikatorer som gir nyttig informasjon om detektoren og signalene. Her er alle displayindikatorene opplyst for å illustrere funksjonene. Øverst har vi målkategoriene som metalldetektoren forsøker å klassifisere objekter i. Siden det ikke er mulig å lage en skala som inneholder alle mulige objekter, har man begrenset seg til 8 målkategorier. Iron, som er jern. Foil, som er sølvpapir. Nickel, som er nickel og kobbernikkelmynter. Tab, som er opptrekksringer. Enkelte kobbernikkelmynter kan også havne her. Zinc, for zinc- og messingmynter. Dime, for små sølvmynter og enkelte kobbermynter. Quarter, for store sølvmynter. Enkelte aluminiumsobjekter som skrukorker havner ofte her. Og pluss for store metallobjekter, uansett metall. Sølv- og gullsmykke kan havne i kategoriene fra nikkel til quarter, avhengig av legering og form og størrelse. Enkelte tynne gullsmykke kan også havne i foil. Vi anbefaler derfor at man setter diskriminasjonen til å eliminere iron, dvs. Jern, og at man graver på alle andre stabile signaler. Følsomhetssettingen vises som en søyle nederst til venstre i displayet. F2 starter med en følsomhet på 75% når man slår den på. Det er et greit nivå for å unngå elektriske forstyrrelser og støy fra jordmineraler og salter. I midten av displayet vises objektets numeriske ID som et tall fra 0 til 99. Denne indikatoren viser den elektriske konduktiviteten til objektet og er relatert til målkategoriene. For å ta iron, dvs. Jernkategorien, så omfatter den alle signaler som gir et numerisk ID på mellom 0 og 15. Og foil, dvs. Sølvpapir, omfatter alle signaler som gir et numerisk ID på mellom 16 og 25. Det fine med numerisk ID er at etter hvert som du får erfaring med metallsøking, vil du lære deg å identifisere alle de vanligste norske myntene ved hjelp av den numeriske ID de avgir. Denne numeriske indikatoren har en ekstra funksjon, og det er dybdemåling. Displayet vil indikere dybden til mynter og små metallobjekter når finsøkingsknappen holdes inne. Den anslåtte dybden vises i antall tommer. Når indikatoren er satt i dybdemåling, så vises depth under dybdemålingen. Dybdemålingsfunksjonen er ikke nøyaktig for objekter som er større enn en mynt. F2-displayet er også en dybdeindikator som fungerer i sanntid.
Denne vises som en søyle som indikerer dybden på en relativ skala i tre nivåer. Grunt for objekter som ligger 1-2 tommer dypt. Mellomdypt for objekter som ligger på 3-4 tommer. Og dypt for objekter som ligger på 5 tommer eller dypere. Indikatoren nederst til høyre viser batteristyrken. Når det er bare ett felt igjen, bør du bytte batteri. F2 drives av 2 stykk 9 volt batterier av samme type som benyttes i røykvarslere. Batteriene gir opp til 40 timers drift, og F2 er således svært økonomisk i bruk. Da har vi gått gjennom F2, metalldetektor, bestanddeler og innstillinger, og det er på tide å bevege oss ut i felten for å se hvordan detektoren oppfører seg i praksis.